Du har nettopp valgt forbundsleder I politiets fellesforbund. Ikke en stemme imot, trampeklapp, hvordan føles det? Jeg altså så rørt, og jeg stolt, og kjempetakknemlig. Dette har jeg skikkelig hatt lyst til og gledet meg til, så akkurat nå så jeg bare helt jublende glad, rett og slett. Du har jo 20 startet på jobben, for du har fungert inn siden 1. mars. Ja. Du har hatt massevis av arbeidsoppgaver, og færre blir det sikkert ikke. Nei. Men hva den første tanken du sier at nå må jeg virkelig jobbe videre med en ting? Hva skal du si da? Når vi hører stemmene fra landsmøtet, når vi hører alle som er på talerstolen, så det I hvert fall en ting som helt sikkert. Det der å klare å ivareta det mangfold av medlemmer som vi har fremover, det kommer til å kreve mye, det skal vi klare, men det gleder meg skikkelig til at vi skal bli enda bedre på. Gratulerer. Tusen hjertelig. Du har nettopp blitt nestleder I politiets fellesforbund. Ikke en stemme imot. Full jubel. Hvordan føles det? Det utrolig kjekt. Jeg kjempestolt. Og det utrolig godt å vite at du har et helt landsmøte I ryggen. Du har alle medlemmene I ryggen. Så jeg gleder meg til å nå gå inn I nestlederrollen. Sammen med Unne Alma. Som jeg synes gjør en utrolig god jobb. Og på vegne av, sammen med henne og på vegne av hele PF, ta fatt på de viktige sakene vi står I nå. Nå skjer det mye. Det mye energi rundt politietaten. Det masse saker her nå som vi virkelig må ta tak I, og jeg gleder meg til det. Du jo kjent for å ha en meget tydelig stemme, og du går inn med full energi når du virkelig engasjerer deg. Det det som grunnlaget for at du har fått denne posisjonen, tror du? Ja, det tror jeg. Jeg tror landsmøtet og medlemmene våre kjenner meg for å ha en tydelig stemme. Kjenner meg for å stå opp for de sakene som vi mener viktige. Jeg har vært veldig tydelig I enkeltsaker. Jeg har vært tydelig I de store sakene. Og det skal jeg fortsatt være. Hvis du skal velge én sak du kommer til å kaste deg over umiddelbart, hva sier du da? Oi. Det akkurat nå så det faktisk en situasjon I norsk politi som kritisk. Og det en bemanningssituasjon. Og vi har nye styringssignaler for politikerne. Og dette går ikke ihop. Nå har vi medarbeidere, medlemmer, som sliter seg ut på jobb. Vi kan ikke stå I det lenger nå, og når vi da I tillegg får føringer fra politikerne på at vi skal ha enda flere folk utdesentralisert, vi skal ha flere nye politistasjoner, så vi ikke får flere folk til, disse må da bare tas fra allerede eksisterende posisjoner, jobber, hvor det skrapt. Så det går ikke opp. Vi kan ikke bygge ned de kompetansemiljøene som hele reformen har vært med på å bygge opp. Så dette viktig altså. Enstemmig valgt, stående ovasjoner. Dette vel vært en feiring? Ja, veldig glad. Veldig glad. Så I kveld skal vi feire litt sammen med gjengen her. Så jeg gleder meg til det.